En av mine värsta uvaner, inte ifølge mig, men ifølge någon av de runt mig, är att jag knäcker med fingrarna mina. Åh, det är så otroligt, otroligt deiligt. Men kan det vara farligt? Ta en titt på detta här. Ja, är det det? Ja, hvorfor lager det egentlig lyd når vi knekker leddene våre? Vel, inni leddet så det jo en væske, leddvæske. Den skal smøre leddet. Og når du på en måte vrir eller drar i leddet, så oppstår det små gassbobler inni leddet. Og den lyden den oppstår når disse gassboblene enten oppstår eller når de sprekker. Små gassbobler kan på grunn av vakuumet. Jeg får jo alltid spørsmål. Ikke dette litt farlig? Kan ikke du få leddgikt eller litt sterke og ødelagte ledd? Det kan jeg bare si, massevis av observasjon helt og forskning ufarlig. Viser at og det å knekke helt ufarlig. Det bare deilig. Ja, der kan dere se, selv TV-eksperten, altså TV-legen, bekrefter at det helt ufarlig å knekke leddene sine. Det bare deilig. Men ingen regel helt uten unntak. Det selvfølgelig ufarlig å drive og knekke på fingerleddene sine, men hvis du har en eller annen form for skade i ryggraden din, for eksempel et prolaps i korsryggen eller i nakken, da skal du ikke drive og vrenge og vri og knekke på ryggraden på denne måten her. Men ellers så det helt greit. Så hvis du irriterer deg over noen som gjør det, så kan du i hvert fall ikke bruke helseargumentet. Bare la dem gjøre det, det jo bare deilig. Det var det for denne gangen. Ha en fin dag videre.